Hei, jeg heter Lilja Mikdalen, og i dag så tenkte jeg å vise hvordan jeg kanter med tvillingnål på vanlig symaskin. Sånn ser et tvillingnål ut, det altså to nåler. Det finnes forskjellige avstander mellom nålene, men jeg synes fire fungerer veldig greit. Og så må du passe på å kjøpe en nål til stretch hvis det det du skal sy i. Du kan bruke tvillingnål på de aller fleste symaskiner. Først så trer du bare på vanlig måte under spolen og den første tråden og trer den i ene nåla. Og så setter du den andre enten, hvis du har en pinne som du kan sette den på, det følger med mange maskiner, så setter du tråden der. Eller så kan du bare legge tråden i en kopp bak symaskinen, det også fungerer fint. Som du ser her, så er det kun den ene tråden som går gjennom den nederste festedelen. På den måten så er det litt lettere at de ikke vikler seg inn i hverandre. På denne demonstrasjonen her, så tenkte jeg at jeg kunne vise hvordan jeg kanter nederst på en body. Der er det forskjellige buer, så da tenkte jeg det var litt greit å vise det. Dette er jo også en ting som man får veldig mye bruk for, så da gjør vi et forsøk. Nå skal jeg altså kante hele underdelen i en prosess. Altså helt fra ytterst på baksida til ytterst på fremsida. Så legger vi rette mot rette, helt i kanten der. Det er greit å ta ribben litt forbi det stoffet du skal kante. Hvis ikke så kan du ende opp med at det blir litt for kort og du skal snu det over og syde ned. Så setter jeg nålene ned. Greit å dra litt i deg. Stinglengde er 3,5 pleier jeg å bruke. Så legger jeg det kant i kant. Jeg pleier å følge kanten på foten her for å vite hvor jeg skal sikte etter. Det bestemmer du selvfølgelig selv, men det er dette her som bestemmer hvor brei kanten blir til slutt. Det er greit å sy litt i gang fremover, og så begynner det å dra. Det er om å gjøre at vi skal strekke mye på innerbuet og lite på ytterbuet. Strekke. Sånn, har vi innerbuet, strekke mye. Kan du bare dytte stoffet litt, hele tiden passe på at den er i kant her. Og at det ikke knarver seg under. Så begynner vi å nærme oss ytterbua. Da legger jeg det bare forsiktig sånn, uten å strekke noe særlig i det. Da var vi kommet til enden. Det som er viktig å huske på når man kanter, er at man skal dra mye i ribben, og så skal ikke man dra i det hele tatt i det stoffet som man skal kante. Når man kanter på vanlig symaskin, til forskjell fra cover stitch-maskin, så får man en sikksakksøm på baksida. Det ser sånn her ut. Da strekker vi den sånn, og bretter den over. Passe på at det blir fint på baksiden. Og feste sånne små klemmer like jeg da, bedre enn knappenålet. Gjør det rundt hele. Passe på at ikke det krøller seg her. Sånn. Så er det fineste om rillene er rette da, at ikke det har hoppet helt på skrå. Greit å feste det ganske tett, sånn at ikke man ender opp med at hvis dette her krøller seg, så kan man ende opp med at det stikker ut utenfor kantinga. Sånn, da var det ferdig. Nå har jeg valgt å sy begge sømmene med tvillingnål. Det trenger man selvfølgelig ikke. Man kan sy med vanlig rett søm eller sikksakk, eller man kan bruke overlock hvis man har det. Det gjør man sånn som man synes er best. På den andre sømmen vi skal sy, så er det best å bruke tvillingnål. Det er egentlig for enkelt skyld at jeg bruker tvillingnål på den første og den andre sømmen. For jeg synes det er litt kjedelig å måtte drive og bytte nål hele tiden. Så derfor, fortsatt stinglengde på 3,5, og så setter jeg nålene i helt i begynnelsen av sømmen der. Så begynner jeg litt rolig. Sånn.
Det er ikke alle symaskinene som takler at man rygger med tvillingnål, så vær litt obs på det. Så nå skal ikke vi strekke noe i stoffet, og så er det lurt å sy så nært kanten her som vi klarer. Det blir ikke nest. Da er den ferdig, så da ser det sånn ut på fremsida. Og så er det en sikksakksøm på baksida, så da er det bare å klippe vekk det som er til over. Ta saksa sånn, og klippe forsiktig. Passe på å ikke klippe stoffet under. Og da er det klart til å bare sy ferdig resten av bodyen, da var kantinga ferdig.